Hei så folkens, og hjertelig velkommen til den første episoden på denne kanalen. I dag så er det 16. mai, det er bursdagen til på trinnet. Jeg skal prøve ikke snakke så ut nå, fordi jeg kom akkurat hjem fra en kino. Har sett, hva het filmen din nå? Jo, Marvel Infinity War, og ja, det var egentlig kjempebra film, men... Skal prøve å ikke snakke så høyt nå, for hele familien har lagt seg, bortsett fra meg. Jeg kom veldig sent hjem, klokka er sånn snart 12 nå på natta, og i morgen er det 17. mai. Og jeg tenkte at å starte kanalen med første episode på 17. mai kunne vært en kul idé, så ja. Så vær hype for det, så da da ses vi i morgen. Sånn, og i dag er det da 17. mai, og nå har jeg tatt på meg klær, som dere ser. Sorry hvis det er litt rotet og sånt, men ja, jeg får aldri rydda, men nå skal jeg gå i tog. Så ses etter det. Kusina. En hund? Jeg ser grønt her, jo. Utrolig nok. Ok, så da var vi kommet hjem igjen. Og nå skal jeg prøve å ikke tråkke på noe ting her. Ja, det var ganske... Det var mange folk der inne. Gøy å gå. Ja, masse greier. Nå skal jeg bare hoppe litt på trampolina. Så ja, noen triks. Ok, så det var litt vanskelig å finne en sånn der sted å plassere kamera, men jeg tok opp av en sånn der... Sånn vifte-ish. Mitsubishi Tech. Nei, Mitsubishi Electric står det der. Nei, det gikk ikke for dere da, men ja. Så nå bare går jeg på trampolinen og gjør noen triks. Så jeg tenker første trikset da blir en backflip sånn her. Ok, neste triks, frontflip. Neste triks, frontflip 180. Ok, neste triks, flare. Ok, backflip overrotasjon. Bare noen backflips. I just wanna rolly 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 with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my... Kommenter nede her nede nå hva jeg skal gjøre som triks i neste videoen, ok. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance? Yeah, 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 yeah. All I ever wanted was a... Yeah, all I ever wanted was a rally rally, yeah. Cooler than a snowman with the ice all on me, yeah. Now you're... Okay. So... Det var trampolintrikset. Da... Skal vi snart dra bort på skolen? Men spørsmålet er litt gøy da. Get hyped.